Da ruller det, Lars Daniel. Da ruller det, så skal vi forberede oss litt. Men den opptaken går også, den der, kameraavdelingen. Og høres vi? Ja, det gjør vi. Ja. Hvordan, Jan, kan to stygge mennesker tillate seg å snakke om de pene? Vi har gjort det før vi begynte med opptaket. Ja, nå har du puttet oss i en klasse da, skjønner jeg, allerede. Jeg synes jo ikke vi er stygge. Jeg synes vi er litt sånn midt på, jeg. Åja, terningkast 3 eller 4, mener du? Ja, sånn. Okay, det vil jeg si. Tusen takk. Det har jo variert gjennom livet. Vi har jo både vært penere og styggere før. Jeg som trodde jeg var terningkast 6. Men det er jeg ok, en 4 da, 3 eller 4. Jeg får leve med det. Nei, men vi snakket om det her med... Men du har et indre til 6. Indre til terningkast 6. Kanskje jeg er sexy. Et sexy indre liv. Ja, kanskje jeg er sexy inni meg. Ja, sånn var det, ja. Det er jo mer spennende å ikke ha terningkast 6 på utsiden. Ja, ha terningkast 6 inni, ja. Fy faen, jeg er enig. For helvete, altså. Jeg er så enig. Jeg er så enig at jeg kan ikke bli mer enig. Så det er... Nei, fordi vi snakket jo, og det vi skal snakke en del om i dag er jo forstyrrelser. Er du forstyrret? Er du en forstyrret person? Og vi skal inn i 10-året 30 til 40 ja, det skal vi da. År. Ja, men jeg vil gjerne at du svarer på spørsmålet igjen. Ja, jeg vil si at jeg er forstyrret. Fett. Ja. Og en del av det vi skal snakke om i dag er jo terapi blant annet. Nå foregriper jeg jo sikkert, og jeg sa til deg her i går at dette gleder jeg meg til. Dette elsker jeg. Skal jeg fortelle deg en hemmelighet? Som jeg ikke vet? Ja, det har ikke noe med underlivet mitt å gjøre, bare så det er sagt. Jeg er også forstyrret. Ja, herregud. Det er derfor vi sitter her. Men det er derfor man også blir et åndelig orientert menneske, eller et åndsmenneske. Det høres jo veldig pompøst ut å si det, men du blir jo mentalt sterk, tror jeg, av faktisk å være forstyrret. Altså, det er en forutsetning for alt sjelelig liv. Kan du definere forstyrret litt nå, eller bare så vi har det? Ja, veldig enkelt. Her, la oss si du er alt er hyggelig i barndommen, så skjer det noe fælt. Kanskje du får en fosterfar, en fostermor, eller kanskje du får en svigermor til en fæl svigermor. Så blir det forstyrret, og så tar det tid for å roe seg igjen. Ja, det ble liksom ikke så fint dette her da, men at man er forstyrret da, at det er ubalanse, i en sjelelig ubalanse, og vi snakket jo om skjønnhet, om vakre mennesker, fordi altså mine mål for hva altså pene mennesker, mine damer og herrer, og sjømenn og hester, og mine damer og herrer, og henner, ja, vi er jo politisk korrekte. Altså, det skal veldig mye til for at jeg kaller mennesker for vakre. Det er faktisk, selv om jeg er homofil, må jeg ærlig innrømme at det er faktisk flere synes jeg er vakre kvinner enn det er vakre menn. Det er mange pene menn og pene kvinner, det er mange sexy kvinner og sexy menn, men når man kommer til skjønnhet, så er nok mine mål, altså hva som er pent er dessverre sky high da, som de sier i Trøndelag. Men det interessante er ofte at jeg har lagt merke til med veldig vakre mennesker, kvinner og menn, er at de nesten alltid er ganske forstyrret psykisk. Det er et eller annet som er galt der da, eller gudene vet om det er der eller underlivet, jeg vet ikke, men det er et eller annet som er galt i hvert fall. Og det er spesielt med veldig vakre kvinner og menn. Det er nesten alltid et eller annet som ikke stemmer. Og jeg tenker mye på hvorfor, fordi det er veldig ofte sånn, ikke alltid selvfølgelig. Ja, nå er jeg veldig spent. Nei, men nå er jeg spent på hva du tenker om det. Ja, hvorfor? Ja, det har jo noe med ubalanse å gjøre, selvfølgelig. At nei, det er vanskelig. De får det kanskje nå må du fortelle sannheten om vakre mennesker. Nå vil vi og jeg høre det, Jan. Altså jeg kommer på en ting som har noe med det å gjøre også, det med at de er forstyrret. Altså hvis jeg går på en naturiststrand, så er veldig ofte de som er veltrente, veldig sånne vakre mennesker, de har gjerne på seg en badebukse. Mens
oss vanlige folka, terningkast 4, terningkast 3 folka, 34, vi kan godt gå uten badebukse. Men det var ikke noe svar på det. Jo, det jo perverst å gå med badeundertøy på en naturiststrand. Ikke nudiststrek, naturiststrand. Det jo helt... Nei, men jeg tror en ting jo som åpenbart det at hvis du veldig pen, veldig sexy, kvinne eller mann, så tiltrekker du deg folk. Det jo som jeg hadde jo en god venn av meg, Asbjørn, som du også kjente, fantastisk menneske, og han likte ofte gutter eller menn som var litt fyldige, som hadde en sånn bolle. Nei, beklager at jeg sa det. Og da sa jeg, for jeg tynn, der kan jeg spøke med sånt, vet du. Eller nei, der jeg ikke kan spøke med det. Hvis jeg tjukk, kan jeg spøke med tjukk. Men det greit, for jeg har jo litt mage, så da går det bra. Men altså, han pleide ofte å si om sånne, hvis han hadde møtt sånne gutter eller menn, at nei, men du hadde ikke snudd deg etter ham på gata. Så pleide han å si. Ok. Poenget jo ofte at folk som veldig vakre eller sexy, kvinner eller menn, du snur deg jo ofte etter dem på gata. Og fordi det biologi, altså dette jo psykobiologi, det har jo med forplantning å gjøre, det jo rett og slett i topplokket vårt, det jo satt der. Og problemet blir selvfølgelig at når du får masse oppmerksomhet, så blir det så problemet, og dette det jo nesten en klisjé å si det, men da utvikler du selvfølgelig gjerne ikke andre sider ved deg selv. Du får ting gratis. Fordi det klart at hvis du har lyst på... Du må ha motstand for å utvikle deg. Ofte, Det klart at hvis ikke du trenger å utvikle deg, og du kan allikevel få 100 millioner kroner på kontoen din, og kjærlighet og masse sex, men i helvete, hvor skal jeg utvikle meg da? Det kommer gratis. Og da har du gjerne der, ikke sant, med den pene unge kvinnen, du kan se det i disse kjendis-tralalalalaene, de pene unge kvinnen, en mann som sammen med den eldre herren, gjerne da, eller noen ganger også den eldre kvinnen som har den unge, pene gutten eller jenta ved seg, hvis hun flatbanker da. Så, unnskyld at jeg sa det igjen, lesbisk, men så du til meg, du må til meg. Men jeg synes ordet flatbank på svensk fantastisk, altså man liksom jeg kan ikke stå ansvarlig for jeg kan ikke inkluderes i ansvaret overfor Lars Daniel hva han sier, for jeg mer politisk korrekt enn Lars Daniel. Riktig, det stemmer det. Jeg woke. Du er woke og identitet. Du du har våknet, og så har du våknet i din identitet. Det veldig vakkert. Jan ikke et individ lenger, han en identitet. Og klokkene ringer for deg, Jan. Altså tiden bekrefter, den bekrefter hva du sier. Men poenget jo en ting at du får ting gratis, du trenger ikke å utvikle deg. Og dermed så blir ofte sånne mennesker sjelelig mer uinteressante enn andre. Dessverre, og de rammes gjerne av det når de blir eldre. Fordi alt greit når du ung og pen og tjalalala, verden vil ha deg, og pengene strømmer inn, og sexen og kjærligheten og yachtene og alt kommer. Men hva skjer etterpå? Men så har du det der som når vi snakket om psykiske forstyrrelser, som vi skal snakke en del om nå, for vi har akkurat begynt, mine damer og herrer. Men jeg må skyte inn, det din tolkning, det du nå sier. Nei, overhodet ikke. Om de pene, nei. Det ikke bare fordi... Det ikke bare din fordi at jeg stygg? Ja, fordi det din misunnelse? Nei, jo, selvfølgelig litt det også, da. Det en sånn bitterhet over det? Det bitterhet, misunnelse. Jeg må alene med det, men allikevel det deilig å stikke. Ja, for det du egentlig sier nå til de som hører eller ser på, som terningkast 6 på utseendet, at bare vent, for det blir stygge og fæle, alt går galt til slutt, uansett. Yes, det rettferdig. Og det litt godt for deg å vite. Det godt for meg å rygge. De stygge, de tenker, vi vet at vi har tiden på vår side. Vi hørte akkurat klokken din ringer. Klokkene ringer for deg, du pene menneske. Og de blir stygge, og så har de ikke tjent opp noe sjelelig vakkerhet. Rett og slett. Så de blir sjelelig fryktelige og stygge. Alt går galt for dem. Det ikke noe å hente deg lenger. Men så poenget at ofte når det gjelder, fordi vi skal jo snakke om det å gå i terapi, jobbe med seg selv, og et problem hvis du pen, hvis du rik, hvis du tralalalala,
så ofte det at hvis du har et psykisk problem, eller hvis du glad I mat, for eksempel, ja, hvis du pen, hvis du pen, hvis du rik, hvis du glad I mat, eller ja, og så videre, og så videre. Poenget at hvis du har ressurser, la oss si at du får et psykisk problem, så vil veldig mange mennesker unngå å møte sine indre djevler, at vil unngå det som et problem med deg, hva det nå for noe. Og da vil man også ikke sant, man vil unngå det, og da kan man unngå med for eksempel å seile seg glansen, ikke sant, hvis du pen, det kan være sex, det kan være mat, det kan være penger, mange måter. Og derfor blir en av grunnene, tror jeg faktisk at vakre mennesker, kvinner og menn, ofte psykisk forstyrret. Det nettopp at de har igjen sluppet å møte sine indre djevler. Fordi det som et problem med indre djevler, det jo det at hvis du ikke møter de, så tar de rotta på deg, rett og slett. Ja. Det jo de som gjør at folk blir psykisk blir syke, blir narkomane, alkoholikere, spiser seg fra helse og gård og grunn, ja, blir psykotisk, og så videre, og så videre. Og så det jo det jo alle har vi jo litt av det uansett, tenker jeg. Ikke sant? Ja da. Ja, ingen vil jo I utgangspunktet møte sine indre djevler. Jeg bruker jo mat som trøst. Ja, ikke sant? Jeg også. Gjerne etter 8:00 på kvelden. Ja. Så da det veldig lett. Da bør det helst ikke være potetgull eller sjokolade I skapet. Da. Det I tørrskapet. Nei, så de indre djevlene, og de kommer til deg. Og jeg husker jo at første gangen jeg begynte I terapi, da fikk jeg tvangstanker om å myrde folk. Det ikke noe spesielt hyggelig. Jeg ble bekymret for å bli en morder. Da var jeg 16-17-18 år gammel, og jeg skjønte at dette går jo ikke. Så jeg tok selv initiativet til å begynne I terapi. Og da gikk jeg I terapi en stund, og da sa jo psykiateren til meg at det her, når du får disse tankene om å myrde folk, det sjelens sikkerhetsventil, som han sa, det en måte å få ut aggresjon på. Fordi mitt problem at jeg fikk ikke ut aggresjonen min. Og jeg var ikke tydelig nok I mine behov. Altså jeg sa ikke ja når jeg mente, altså jeg sa ja når jeg mente nei, og så sa jeg nei når jeg mente ja. Altså jeg var ikke ærlig. Så, du var for snill. Jeg var for snill stort sett ga etter. Ja. Og så da lærte jeg meg å bli mindre snill og være ærlig med behovene mine, og også til og med bli sint. Og da forsvant mange av de tankene. Jeg kan ha det I ny og ned ennå, men stort sett så forsvant det. Men så det jo, når vi kommer opp til vår alder, og det å gå altså I vår, ja, eller vi skal jo snakke om, hva snakker vi om 30-40? Ja. Det så lenge siden. Det så lenge siden, vi har jo, fy faen, det så lenge siden, Jan. Jeg 55 nå da. Altså. Ja, du veldig gammel. Men alderen kler deg da. Takk. Jeg synes jeg styggere enn deg da. Jeg ikke enig. Altså, jeg tror jeg faktisk bare terningkast 2. Jeg kanskje til og med 1. Altså. Så det veldig trist å tenke på. Kanskje jeg skal gråte litt også. Du har veldig rufsete hår I dag. Ja, men det fordi at jeg sånn professor. Min kjæresten min kaller meg sånn professorhåret mitt. Da. Ja. Jeg mad professor, og jeg blir jo mer og mer mad professor uten å være professor. Så det Men du en veldig vakker mann, eller sånn. Du har jo veldig fine trekk og ja. For noen vakre ord dette har ikke jeg hørt på 50 år. Nei, unnskyld, jeg mener 40 år. Da var jeg 20. Ja. Men du har jo ikke noe hår, men du har veldig fin isse. Og, ja. Så det vakre øyne, Jan. Øynene jo sjelens speil. Men 30-40, ja, og vi snakket jo om det her med mange får jo, mener man en krise gjerne I begynnelsen av 40-årene. Nei, jeg mener 30-årene. Det var Ja, for det da man begynner I terapi. Jeg visste nok en hel del begynner I en sånn lengre terapi da, ja. Ja. Jeg gjorde det I hvert fall. Ja. Nei, jeg gjorde også det. Ja, ja, absolutt. Ja. Nei, jeg vet ikke helt når det var, men jeg tipper det var rundt omkring der, ja. Hvor jeg måtte begynne å ransake meg selv litt grann, og få noen å snakke med, og være I en situasjon hvor man har en god samtale med noen, men hvor det meg som gjelder.
hvor det jeg som, hvor det mine behov som, så at det det jeg synes er deilig med terapi. Jeg kan snakke med gode venner om alt mulig, men da må det være en vekselbruk. Da må jeg må høre på litt av dine problemer, og så kan du få høre på litt av mine. Men hvis jeg Ellers så sovner den andre av. Så hvis jeg betaler terapeuten, så skal vedkommende helst ikke sovne. Nei, så nå har ikke jeg hatt en sånn terapi klassisk hvor jeg ligger på en benk. Det har du, ikke sant? Ja, ding dong, ding dong. For du har jo til og med hatt hvor terapeuten sitter bak deg, så du vet jo ikke om han sover. Nei, men jeg har en sånn sitte i stol og snakke med hverandre. Og for meg har det vært utrolig bra. Men det har jo det er jo noe med det at i en terapi, og det må du ofte lære deg til når du går i en terapi, du må lære deg til å tørre å si alt. For eksempel det kan være som at til terapeuten for eksempel at det er noe som er veldig intimt da, at du det kan være tanker du har hatt om andre som du følte meg onde, eller nedre, eller misunnelige, eller at du for eksempel hadde en kjønnssykdom, ikke sant? Jeg hadde flatlus, for eksempel, altså ting som ekkelt å snakke om. Det vil jeg bare si at alle som har hatt et sexliv har hatt flatlus. I hvert fall, altså jeg må si at hvis du ikke hadde hatt en kjønnssykdom, så har du ikke hatt et liv. Håper det gjelder deg også, Jan. Så det så det er sånne ekle ting som man ikke har lyst til å snakke med terapeuten om, og så lærer du deg opp. En av poengene med å gå i terapi å lære seg å være totalt ærlig. For det er veldig heavy. Det synes ikke jeg var så lett innledningsvis. Nei. Så jeg har nok løyet litt for terapeuten min og malt glansbildet litt annerledes, utelatt ting. Men jeg har jo skjønt etter hvert at det må du holde opp med, fordi ellers så får du ikke noe igjen for det. Det er ikke noe poeng. Da mister du poenget sitt, Waste of money, altså. Men det er jo, når man begynner i terapi hos noen, så skjønner jeg at det vil ta noen timer før man har kommet på et nivå hvor det fungerer helt bra, for du skal jo bli trygg på vedkommende også. Og det er jo en kjemi der også. Det kan hende du må prøve flere terapeuter før du har landet. Altså, da jeg begynte i min hovedterapi, da var jeg jo 30. Da jobbet jeg i NRK, i radio. Og så hadde jeg en opplevelse. Jeg skulle lede et radioprogram på fredags ettermiddag. Og da for å si det sånn sett, vi skal snakke radio på direkten i 1 time, så bør du ha forberedt deg. Ja. Jan er også gammel radiomann da. Så er poenget det at jeg var helt utenfor, helt koko, og jeg gjorde ingenting. Og så et par timer for sendingen skulle begynne, og så oppdaget jo produsenten og de andre at jeg hadde ikke gjort noen ting. Hvis du skjønner. Men bekymret du deg ikke da? Nei, jeg var så dårlig sliten at jeg bekymret, men jeg var bare så utenfor at jeg var på bærtur, rett og slett. Og de satte i gang, og det her var 2 grepa kvinnfolk da, de satte i gang og ordnet opp og skrev og ordnet forberedt intervjuene, alt jeg ikke hadde gjort på 2 timer da. Og de faktisk bokstavelig talt puttet meg inn i radiostudiet. Og dette var det ene gamle, flotte radiostudiet når jeg kom med sånn digre, hvor det hadde egen tekniker, som man har sett på film. Jeg ble puttet inn og faktisk avviklet, som vi sier på radiospråk. Altså satt med det, sa god dag, eller god ettermiddag, og velkommen til sending, og gjorde jobben min sånn haltende da. Altså, men det var du som gjorde det, men de hadde laget på en måte manus. Ja, man hadde laget manus, alt. Du ble som en dukke da, som ble fjernstyrt. En dukke. Jeg synes det er så morsomt på østnorsk dukke, det er så perverst ut. Hadde dere en evaluering av det etterpå, eller? Nei, for det var egentlig ingen som merket det. Det var bare det at det var de to merket det. Men da skjønte jeg, Lars Daniel, nå må du gå i terapi. Nå må du begynne i ordentlig terapi. For jeg hadde gått i sånne korte småperioder, men nå må du ta rundvasken i det underbevisste. Altså, ikke sant, kjelleren, nå stinker det i kjelleren, nå er det helvete med det der. Da er det slutt både på vannforsyning og elektrisitet og gå i stå her. Så nå. Og da dro jeg ned til Oslo og begynte i terapi, som varte over 4 år, 2 ganger i uka. Og da var det med terapeuten som satt bak meg, og jeg lå på en sånn benk som man har sett på filmer. Og det interessante med den benken er at den ligner jo på en sånn slaktebenk, ikke sant? Og ikke en slaktebenk, eller sånn et sånt alter. Ja, offerbenk. Hvor man offret i gamle dager dyr, til og med mennesker, eller trær, og
hva man ikke offret da. Man offret fordi, hvorfor offrer du nå? Jo, for at du skal få, altså det gamle skal bort, du skal få noe nytt. Ikke sant? Et offer jo for å få ny vitalitet, liv. Altså man offret jo for at moren skulle bli frisk igjen, eller at du skulle føde en sønn som du hadde lyst på, eller at det skulle bli god avling neste år, og så videre. Og så videre. Og det å legge seg på terapibenken jo i stor grad det samme. Faktisk, du offrer ditt gamle jeg for å få et nytt jeg. Nye Jan. Nye Jan. Ja. Ja. Så og igjen det klassiske, Jan, at du må offre noe for å få noe. Ja. Men hva offeret? Det å blottlegge seg, da? Nei, det prosessen. Du må jo blottlegge deg, og som vi sa i sted, at hvis du skal liksom bli en god terapi, så må du lære deg til å bli totalt herlig. Ja. Du må kunne snakke om kjønnssykdommene dine, eller i tankene du har hatt som du ikke liker, eller at du slo onkelen din i hodet med en bløtkake, eller noe sånt. Altså, det fryktelig pinlig. Eller du sa det, og han sa det, eller hun sa det, og alt det der. Nei, det du offrer ditt gamle skall. Du kan tenke på det som dyrene som skifter skall. Slik at du offrer det som ikke fungerer hos deg. Riktig. Det som tynger deg, det som gjør at du ikke kommer videre. Fordi det jo 2 typer ulykker. Det ene vi snakket om det stedet, husker jeg ikke. Det ulykker og sykdommer som åpenbare. Ok, en bil kjørte på meg, jeg var på sykehus. Jeg ble syk fordi jeg gjorde ditt, eller jeg ble syk fordi jeg ble smittet. Men men det her en sykdom som kommer uten mål, kommer uten grunn, hvor du plutselig deprimert uten at du vet hvorfor. Det kan jeg kjenne igjen. Og slutter å gjøre ofte fornuftige ting da. Slik at du blir satt ut, rett og slett. Sånn som jeg fortalte når jeg satt i det vakre radiostudioet NRK Fredagsmagasinet heter programmet, og jeg skulle og jeg var bare så koko at jeg klarte ikke å gjøre noen ting. Så da skjønte jeg, og da gikk jeg ned i terapien. Men hvordan fungerte terapien for deg? Dere satt og så på hverandre og snakket med hverandre? Ja, jeg har hatt et par-3 terapeuter opp igjennom, men så har jeg hatt en som jeg har hatt veldig, veldig lenge. Klar meg da, hadde du solbriller på deg? Nei. For meg du skrev noe i boka di, tror jeg i hvert fall, som jeg bare kjente igjen med en gang. Og for meg å gå til terapi som å gå til massasje, eller å gå til en deilig fotpleie. Det noe jeg gleder meg til, stort sett. Og så hender det at jeg går tyngre ut, altså. Det må jeg nok si, fordi vi har liksom dykket inn i noe. Men det en helende prosess da, å få snakket ut. Og da bruker du ordet hel, ikke sant? Som til å bli hel, ikke sant? Altså ikke være halv lenger. Du blir hel. Det fantastisk ord da. Og massasje jo akkurat, du ligger også på et alter, og du offrer dine gamle nevroser og spenninger for å bli deg selv, for å få gjennomstrømming av blod. Og det akkurat det samme. Prinsippene de samme. Det var 2 ting jeg tenkte på. Det ene var den terapeuten jeg har gått til lengst, han av den typen som ikke bare lytter og sier og sånn, men han kommer med ganske klare oppfordringer og klare råd som kanskje ikke passer inn i en sånn vanlig terapimetode. Jeg vet ikke, men jeg har satt veldig pris på det, fordi han sånn som kan si, men Jan, sånn kan du ikke ha det. Han hjelper meg med å... Men hva slags type råd kan han komme med da? Eller si at du må gjøre noe med det må du gjøre noe med. Sånn kan du ikke ha det. Hvis jeg i en relasjon da, som ikke fungerer, så vil han kunne si at jeg tror du har det best ved å gå ut av den relasjonen. Men du jo en relasjon som fungerer. Det nå det før terapien. Men det kan jo være en annen relasjon. Det trenger jo ikke nødvendigvis være en romantisk relasjon. Det kan jo være en familiær relasjon eller en vennskapsrelasjon hvor terapeuten forstår at dette så
fucked. At det ikke noe vits å drive og bruke energi på å tvike det. Det må han ut av. Ja, for det kan jo være foreldre, det kan være alt mulig rart. Ja. Og jeg tenker noen ganger at det kan være bra at noen sier det. At vet du hva? Den vennen der kan være vanskelig for deg å holde på uten at du selv går under. Så gi slipp, og så får du se om det ordner seg på sikt, for eksempel. Og så og så du skulle bare altså, da jeg gikk i terapi, det var jo nede ved rådhuset i Oslobyen, som vi jo faktisk befinner oss i nå også. Tigerbyen, som jeg pleier å kalle den. Det var jo Bjørneboe, det var Bjørnson visst nok som det der med tigerstaden, som fant opp det begrepet på 1800-tallet fordi Oslo innflyttere til Oslo opplevde folk i Oslo som så uvennlige. Ja, riktig. Ja, du har den der gamle Oslo-tonen som kunne være ganske hard, veldig uvennlig. Så derav navnet Tigerstaden. Derfor er det en stor tiger på Jernbanetorget i Oslo også. Og det er en flotte, den der jern og metall, den der som hedrer de kommunistene som var imot naziene i 2. verdenskrig. Har du sett den på Oslo på Jernbanetorget? Se litt lenger. Den litt sånn, den er jo litt tacky, er den ikke det? Jo, men det gjør ingenting. Jeg synes det er flott, det. Fordi de har sagt, nei, den er alt for overtydelig, for den handler jo om de der kommunistene som skulle... det er takekors som knuses. Men jeg synes det er flott, det. For jeg synes det var jo kampen. Men de har gjemt den litt bort. Jo, men det er derfor. Jeg synes det er tacky, og det synes jeg er feil. Men nok om det. Jeg gikk i rådhuset, lå det her bygget, og da var det alltid sånn på morgenkvisten. Jeg kommer oppover trappa for å gå til terapi. Så kommer det en ung pike gående ned trappa med sånn gråtkvalt ansikt, er det heter? Ja. Det er ikke så ordet. Gråtkvalt. Sånn som hun har grått eller noe, så litt sånn. Og hun så på meg, jeg så på henne, og vi skjønte begge to at vi skulle i terapi, men liksom det var litt sånn skam over det, i hvert fall for henne da, kanskje sikkert for meg også. Så kom jeg inn på psykologkontoret, min danske psykolog, som var en sånn alvorlig, litt innadvendt mann, eller ganske innadvendt, men alvorlig, en dyktig mann. Og så la jeg meg på benken for å offre det gamle for å få nytt liv. For å bli hel, hel ved, ikke bare halv. Jeg ønsker ikke å være halv ved lenger, jeg vil være hel ved. Kan jeg brenne i livets kamin? Hørte ikke det flott ut? Det gjør meg så, jeg blir så poetisk når jeg samtidig der, Jan. Men dama, gråtkvalte dama? Nei, jeg aner ikke, men hun kom åpenbart fra samme Du skrev, jeg må bare si, du var inne på noe som jeg synes var så interessant, og det var middelaldrende kvinner som i årevis har korrespondert med sin egen åndelighet, reisende fra metode til metode. Og jeg bare kom på fordi jeg har lyst til jeg har prøvd veldig mye rart, nemlig, så jeg kjente meg litt igjen. Jeg har for eksempel vært på rosenterapi, og da er det jo en samtale hvor du ikke skal, da ligger du på en benk, og så snakker terapeuten til deg, stiller deg spørsmål, men du skal ikke svare, for kroppen svarer for deg. Så hun tar bare på kroppen min, og så akkurat, nå skjønner jeg. Ikke sant? Også vakker. Ja, veldig vakkert. Og det er ingen massasje, det er bare varme hender på kroppen som forstår deg. Så det er faktisk nesten som man bryter ut i gråt, altså. Fordi det bør ikke være en kald personlighet som gjør dette. For da får du kalle henne, vet du. Så en varm person, er det sånn rosen? Og så er det sånn at i rosenterapi at hun tar, eller han da, det er jo at hen tar på deg, og så snakker, så spør spørsmål samtidig da. Og dette er jo litt sånn Märtha Louise, dette er engleskolestoff og sånn. Og jeg har også prøvd jeg har prøvd mange sånne massasjegreier, og jeg var privat hjemme hos en massør nede på Torshov. Og han overraskende nok begynte med å skulle tromme meg ned i underverdenen. Vakkert. Ailo Gaup gjorde jo det du siterte der. Han var en gammel sjaman i Oslo som jeg gikk på kurs hos. Han trommet deg ned i underverdenen. Men han begynte, og så før han trommet, så tilbød han meg en hasjsigarett. Nydelig. Som jeg avsto faktisk akkurat da. Jeg skal ikke si at jeg aldri har prøvd det, men han røykte
Så han røykte, trommet, og så masserte han meg. Fy faen. I dag opplever jeg deg som et friere menneske. I dag ville jeg sikkert sagt ja til hasjsigaretten, vil du ikke det? Antageligvis ville jeg det, men jeg var nok litt utrygg, fordi jeg var i en litt sånn en del av Torshov hvor det en del grums. Ja, dessverre på Torshov det en del grums. Jeg har bodd der selv. Og det var litt nord på Torshov mot Sandaker. Ja, helt riktig. Der grumsen. Og han var litt han var jo veldig alternativ. Sånn, og jeg visste jo ikke om jeg fikk en kniv i ryggen, eller om jeg fikk noen varme hender. Og så har jeg vært på retrett på Halvorsbøle, som var et gammelt luksushotell som nå eies av Norsk Yogaskole og Aken. Retreat, eller på norsk heter det retrett. Heter det det? Ja. Retrett, ja. Så er vi på yoga og mindfulness-retrett. Og der var det veldig mange middelaldrende damer da. Og som min mann og reiser meg. fra metode til metode for å finne svaret. Jeg tror jeg kunne gjort det egentlig med hell. Jeg ser ikke på det som noe dårlig deal egentlig. Men jeg elsket sånn. Jeg ble veldig rørt faktisk. Jeg mener jeg ikke, for jeg ble så trommet ned i underverdenen. For jeg har aldri hørt noen si det på den måten. Og for meg det utrolig vakkert sagt da. Og jeg visste faktisk, jeg har alltid tullet med sånn rosenterapi, at det bare sånn koko greier. Men det så vakkert. Man tar på snakker. Du skal ikke svare kroppen svarer da. Og alle de som presenterer deg for en ny metode som du går inn i, jo veldig autentiske, for de jo i det. Så man må bare åpne seg og være med på det. Og så har jeg vært på bekymringsmestringskurs. Det kommunalt da. Men det med psykologer. Det skjønner jeg. Bekymringsmestrings. Ikke sinnemestringskurs, men bekymringsmestringskurs. Men da var vi 10 stykker. Hva lærte du der, Jan? Og det var 9 middelaldrende damer og meg. Nei, der lærte vi oss om alt det vi ikke kan gjøre noe med her i verden, som vi bare må tåle. Og der var det veldig sånn at vi ikke skulle snakke med hverandre. Vi skulle ikke utlevere hverandre, det skulle være veldig trygt. Men så viste det jo etter hvert at det var jo det folk ville. Vi ville jo dele bekymringene. Jeg har helseangst, for eksempel. Men snakket dere med liksom etter timen da? Eller? Nei, vi begynte å snakke i timene faktisk. Vi lurte inn. Når vi skulle si noe generelt, så refererte vi stadig til våre egne historier. Og da var det veldig deilig å oppleve at noen hadde noen angster og noen bekymringer som jeg bare kunne tenke hvordan i all verden kan du ha det? Du har det jo mye verre enn meg. Fy faen så vakkert. Og det blir man jo frisk av. Jeg tror det første gangen i vår opptak til jeg begynner å banne, for jeg blir så rørt og begeistret. Men jeg tror på en måte du blir helt liksom, kan du la si, bekymringsmestringskurset vokste der, og så hadde rosenterapi der, hvis du skjønner. Sånn sjelslegeme ditt på en måte. Mens jeg har jo faktisk bare gått i sånn klassisk terapi, unntatt trommekurset. Men jeg må jo si at den klassiske gjorde jeg jo mye i 30-40 og nå, men jeg har jo, dette var jo i år når jeg 55, så fremdeles jeg jo ikke hel. Det jo et livsprosjekt. Når du har vært gjennom alle disse vidunderlige kursene, det ikke rart at du har blitt sexy. Jeg enig med at vi stygg, både du og jeg, men sexy du jo. Ja, det vi jo. Stygg, men sexy. Men det var faktisk en venn av meg som sa det når han traff en det veldig bra for oss. Stygg, men sexy. Det jo sånn. En tidligere kjæreste med han flyttet til London. Og så var han prostituert en kort periode da. Som jo unge menn, mer eller mindre fornuftige unge menn, som ofte da. Og som søte unge menn finner jo på en måte en viss glede etter både god sex og få betalt for det. Men poenget at han fortalte meg for øvrig at han måtte ligge med halliken først for å prøveligge, for å kvalitetssjekke. Audition, og så kom han i kategorien for spesielt interesserte da. Siden han var litt sånn annerledes som type. Han så jo veldig bra ut, men så var i hvert fall poenget det at han trapp en fyr som var veldig sexy, en thai-gutt eller et eller annet asiatisk gutt. Og han sa det til meg, han så på seg selv som ugly but sexy. Og den synes jeg jævlig bra. Den der
Så, ja. Det bra innsalg, altså. Ja, og det jo, men ofte de dukkepene jo ofte ikke sexy. Nei, jeg er ikke hvis jeg skal forlyste meg med pornografi for eksempel, så den type pornografi på en måte nytteløst. Enig. Det bør være for spesielt interesserte. Ja, fordi dukkepennene blir ofte for kjedelige. Det blir sånn, ser ut som det laget på en eller annen sånn dukkefabrikk. Men de som ofte litt, det jeg kaller litt styggvakre, litt sånn her typete, litt mer sånn det er jo de man onanerer til på porno. For øvrig så porno veldig sunt, da, bare så det sagt. Bare så at ingen misforstår hva jeg mener om det. Fordi, vet du hva, bare en liten omvær. Det var jo en sånn kampanje i Norge for sånn 20-30 år siden med sånne damer som hadde sånn landskampanje rundt i Norge. Der var det, mens man holdt med sånn pornobrål, altså de radikale brente porno på gatene, tenkte jeg, 40 år tidligere liksom, var det noen viss andre mennesker som gjorde det i Berlin i 30-40-tallet, også kalt nazister. Altså at man ikke så den parallelliteten, at man helt sånn ok, vi gjør det samme som en viss gjeng gjorde for 30-40 år siden, som da myrdet, som sørget for at 60 millioner mennesker døde til slutt. Og så må jeg selvfølgelig fort si at det jo ting i pornoindustrien som ikke bra da, så det sagt. Nei, det stemmer ikke. Jo, det jeg jo enig. Men du har jo laget film til og med sånne pornografer. Men poenget jo at og nå roter jeg meg litt bort. Hva har du snakket om nå? Nei, nå jeg litt usikker faktisk. Nei, men jeg kommer på det etter hvert. Continue, hva heter det? De sier noe sånt på engelsk eller i Trøndelag. For jeg tenkte at vi skulle komme mot slutten Vi skal mot slutten. Ja. Og hva slutten? Ja, det det jeg tenkte, at du hadde sikkert noe veldig sånn Ja. Du har en oppsummering i boka di da. Har jeg det da? Ja. Når alt synes håpløs, det likevel et håp, terapi. Ikke sant? Og det akkurat som jeg sa, som for menn eller kvinner, når du ikke får sex lenger, så det så et håp, og det prostitusjon. Prostitusjon, ikke sant? Så det samme, det terapi og prostitusjon det på en måte det samme. På historien. Jo, de der damene som drev og argumenterte, det var 2 damer som drev og argumenterte for hvor fryktelig pornografi var. Det var veldig kjente og oppegående folk, og det viser forferdelig pornografi, og pornografi førte til overgrep og sånn. Og alle tok, og ja, selvfølgelig, det sånn, selvfølgelig. Men så det poenget det at hvis man tenker over det, nei, det noe som gjør at det ikke blir voldtekter og voldtekter og overgrep i verden, så det jo pornografi. Og hvorfor det? Jo, for det jo sånn folk får ut seksuell energi. Ja, ikke sant, så de ikke brenner inne med det og gjør fryktelige ting. Det heter jo seg at i Nederland, som har vært landet i Europa som har vært liberalest, for å si det på en kløklete måte, med hensyn til pornografi og prostitusjon, det jo så visstnok vært minst seksuelle overfall. Om det stemmer vet jeg ikke, men i hvert fall hørte jeg det for noen år siden. Det kan googles. Ja, det kan googles. Men poenget, ok, vi skal oppsummere nå, Jan, vi skal oppsummere. Fortell, ikke sant? Altså, når alt synes håpløs, så det likevel et håp, og det terapi. Og det gjør vondt å forandre seg, men alternativet verre. Og som du sier, man sexy, men ønsker å bli intellektuell, les en bok. Og man intellektuell, men vil bli sexy, legg fra deg boka. Ja, nydelig. Nei, fordi, og så det der at når man jobber med seg selv, jeg veldig, veldig stolt av følgende setning, for den har jeg funnet opp, Jan. Alt som virkelig tar tid. Og så skriver jeg så dessverre her da. Og det går jo på det at hver eneste uke så prøver jeg å motbevise dette her, at alt som virkelig tar tid, fordi da tipper jeg i lotto. Jeg vil gjerne da sende inn 100 kroner, og så vil jeg ha 100 millioner kroner på kontoen min 2 dager etterpå. Hvorfor skjer ikke det? Og jeg har til og med sagt at jeg kan bli Høyre-velger hvis noen gir meg 100 millioner kroner. Hadde du stemt på Høyre hvis noen hadde gitt deg 100 millioner? Nå må det være helt totalt ærlig. Ja, selvfølgelig hadde jeg gjort det. Jeg hadde stemt på FRP for 100 millioner. Jeg også, men helt FRP, ok, 200 millioner, da hadde jeg stemt på FRP. Det mye kjekt, men det var jo også problemet som ung mann når jeg var raddis.
Alle de vakre sjelene var jo på venstresiden, men de med sexy guttene var jo dessverre i Unge Høyre da. Kan jeg bare slenge på noe helt til slutt? Fordi du sier alt som virkelig tar tid, dessverre. Og så vil jeg legge på en ytterligere dessverre. Det kan hende du ikke rekker det. Det kan rett og slett hende at du dør før du har fått gjort det du skulle ha gjort da. Fordi det tar så innmari mye tid. Jo, nettopp derfor. Gå i terapi hvis du trenger det. Kjøp sex hvis ikke du får det på en annen måte. Enkelt og greit. Eller hvis du blakk selv, for all del. Ha et kult liv. Fett liv. Ha et fett liv, Jan. Er ikke det? Jo. Takk for i dag. Takk for i dag, mine damer og herrer.